Mamma, gå på Lotte. Yes. Är du stoked på Kina? Ja bra. Jag är stoked. Det blir spännande. Åh, vlog meetup. Kör då. Nu går jag ner till Korea och tar det samma. Jag filmar. Yeah, nigga. I'm still fucking with you. Still waters run deep. Still Snoop Dogg and D.R.E. Nah, nah, nigga. Guess who's back? Steve. Still doing that shit, Andre? Oh, for sure. Yeah. Check me out. It's still Dre Day, nigga. I've been running for a hell of a long time to make a flight before. But we made it. We made it to the SAS airplane. Hope I can lift us. I want. I had 30 min på rekkeflyet, og mekka det chill. Nå skjer det ting her. Endelig landet. In China. China baby, let's go! Let's go! You just been in China like all the flights. It's like so dirty, but it's all so sick though. So dirty? So dirty, but also so sick. Yeah, I'm feeling. Feeling it, Bert? Yeah, I'm feeling it. I put the new 4G's on the G. I trap into the bloody bottoms, it's on the knee. Han har jo en mann som over gjennomsnittet kresen. Jeg tror han har en kampen i gang. Åh, muggen det her. Var det ikke akkurat det det blir da, på vår mann? Det er det det blir, vet du. Så langt har vi kommet gjennom gaten. I was waking up getting racks in the morning. I was broke, now I'm rich, these niggas salty. All this designer on my body got me drip drip. Straight up out the objects, I'm a big trip. If I got up on a lean, I'm a sip sip. I run the racks up with my queen, like London and Nip. But I got rich on all these niggas, I did it. Yo, first train start in China. Vi på vei nå. Tester toppet. Det blir dope. Da vi game, man. Da vi i skyen, da. Det på lykterstolpene. Forklare hvor den der tåken kommer fra, Birk. Om jeg skal forklare det? Ja, dere ser jo at det ligger et sånt solidt tåkelag. Det er jo altså, det har vi ikke av temperatur, men det er smog, forurensning, som ligger i lufta. Er det ikke det? Jo. Det er jo ikke bra, og det lukter litt urent der. Det er svavelsyre. Into the PB private bus. Sure. And they get cameras everywhere. Jag labbar hit dit. Labbar hit. 500,000 i cash. Ja. Och okay, här var spiste bash. Åh. Jag ska läsa labba. Jag ska läsa labba. Köpte du backe eller? Hä? Ja, den ena du har. Jag har två backar. Ja, her må jeg nok. Hva er det du har smugglet med denne avbrotten? Jeg har med noe ulovlige støkke triks i baggen, så Yver er security. Da plukker vi trash og pynter og fikser og gjør det fint ut. Det er hyggelig. Ja, Birk? Ja? First day? Første dagen. Det blir spennende å teste hoppet. Det blir Det skal være Ole her om to år, så det blir jo jævlig viktig. Fokusere på de riktige tingene. Var det gøy da? Triks.
Ja, det er ikke så viktig. Viktig å få. Nei, jeg tror det blir epik, jeg. Veldig bra. Sjukt, sjukt system. Det er som en skioppbakke, basically. Weezy out of here. Weezy out of here. We not new to it, we kinda fluent. House game on the wood, my cup filled with mud. I came out the hood. Sometimes the gangster need a hug. I'ma get all my problems above. Hate when people be doing too much. You first do it, man. You know one voucher for us. I've been grinding and found me a bus. I've been searching for. Pew, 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 pew. Da har vi Fortnite game, real life. Yeah. Så se på ammoen din, altså, inni ærmet. Du har noe S-ærme, du, ja. Om er det, ja. Ok, vi kjører på, da. Vi på høyre. Kom inn. Kom der. Love if I lust. It's so hard to start holding a grudge. My little dog spit your shit like a Dutch. My old squad kept the kid in the cut. Keep your shot cause these niggas play tough. Pick and choose who the right one to trust. Pick and choose who the right one to trust. Keep it real, it's a lot of fake love. Niggas hate but they bitches in love. Paint the Bentley all white like a dove. Kvalik smeller i morgen. Seb har fått operert seg selv. Han hadde en perf operasjon. Very takknemlig for. Og så blir det opp til oss gutta, da. Kjøre for Seb og mate på i morgen. Word! Ride for Seb. Seb! Alright. Kjør! Kjør da! Good night. Det er greatness. Våkne på morgenen. Bare ha på morgenkoppa. Bare åpne opp. Få lufta seg litt. Det er hyggelig. Det er hyggelig, ass. Good morning, good morning. Jentene kjører, er vel ferdig med kvalik nå. Så vi er spent på hvordan det har gått. Ja, nummeren er på vei. Nummeren fikk vi høre gameplan til. Solid gameplan. Jeg tenker noe av det samme, bare litt andre tricks. Det blir veldig bra. Og så har vi en mann i forsetet her som er litt mage av seg. Ja. Nei, nei, nei. Nei og nei. Hva skal det bety? Er det René som sitter foran her, da? Tenk seg at Nummis har fått i seg noe skikkelig pataya. Sånn farlig mat. Noe hundefôr. Noe skikkelig hundefôr. Kanskje til gårsdagens silkeshopping. Så da er det bare å klemme inn, Nummis. Knipp igjen noe muskjern. Prøv ikke å lande på ræva. Glipp rumpeballen. Gjennom langs leggene. Renner ned i butsa. Det er ikke en drømmesituasjon. Tenk deg de skjæroksene det blir da. Varm redda bæsj i støv. Kjekke! Kjekke! Ja. Vi har jo lært oss noen begreper. Thank you. Det er mye security her i Kina. De har jo satt opp 200 mil kameraer, overvåkningskameraer rundt i Kina over de siste årene. Det er rig her også. Ja, her er rig. Første skihoppet som noen gang er bygd. Fast for å stå. Fuck it up. Wrong the back. Oh, this and the other way. And come out. Down there? Oh. Yeah. Okay. Okay, so we go there. Ok, fint det. Ikke lett å forstå seg på dette greiene her, da. De har ikke akkurat noe fagbrev. De er engelsk. Faen, altså. Det er det vi har drømt om. Det er jo det vi prater om. Det er jo det. Det er derfor jeg er her. Åh. Preach. Respekt, da. Approved. Takk, ja. Fiksa innstillingen på GoPro. Yeah. Hva skjer da, Harms? Da er vi første guttetrening på kvalik. Allerede boint. Ok, vil du ta første shot på det her overfra, eller? Ja, det er helt påske. Helt påske. Vil du at jeg skal filme med det kameraet, eller skal jeg filme med den? Training is done. Boys up here,
We're starting the comp in just like one or two minutes. I'm ready. They ready. It's gonna be nice. So, you know, always a little nervous. But all good, though, all good. We got this. Is it a boom, boom, biggity boom? Boom, boom, boom. I did my trick. De er på første plass nå. Det var deilig, altså. Lett av følelse. Og så satans nervig. To forsøk igjen, så det burde gå bra. Vi må gjøre to tricks. Så nå det bare å speile mitt første trick og prøve å gjøre det like bra. Yeah boy, yeah boy, yeah boy! We're staying busy. Qualify number one today. Super hyped. So let's go, let's go. Let's go, let's go. Have you ever seen a nigga die? Det er sånn som liksom hver dag. Det er helt brått. Oi. Oi, uten å ha forberedt deg. Jeg hadde vært ganske stresset, altså bare begynte folk å skulle ha meg på en sånn halv seng som jeg skulle bli som er litt kjønner. Why do we fall at even? Silhouettes for the evening. Might just be my time, and I know just what you like, but I'm still fucked up, yeah. Still fucked up. On the 17, drunk's here, you telling me I was in the club full of jealousy. Damn, they caught a felony. One thing I know, two L's when I ride, I get it outside.